Just another board day, guys. Snøstorm på scenen. Så udgissa. Follow hjørnet som vi plejer. Kronikara alltid sier sikret med forsikring, mens Furu får seg ingenting. Tidsa. Det handler om å filme med GoPro og legge det ut på YouTube. Fett, altså. Vi tror vi noen sånne harsrøykende fjompenitter. We're gonna find him, he's gonna be awesome. We're gonna go out. Et når du i lufta, så glemmer man alt da man bare så forbanna fri. Faen, den var finale, ass! Hei, gutta, nå det game time, motherfuckers! Så du kan spinne og spinne, og sikkert du har stig, så har du ikke noe på lufta å gjøre, skjønner du? Faen, det første i verden som har 540 følge! Hvor faen får du det gitt? Stand mot narkotika. 360 fuck you er mitt favoritt. Alle på vår buss, med på motkampanjen. Ikke ta narkotika! Kom ikke ut av denge fitte, starshipfax er bare å sitte. Syre på dagen, syre på natta, fyren rev er bare å slappe. Napper dame, rapper same, får ikke nok, vil alltid ha med romper, daske jævlig stille. Faen, det var finale, ja! Kronik på selen, de skal runne hele dritten, bare vent og se. Klare for å poppe. Det handler om å ta den dagen man har i bakken, og gjøre den til den beste dagen i ditt liv.